og vi har bokstavkarakterer. Det skaper et lite problem. Men vi skal få til det også. Så vi har en karaktertabell, kanskje den dere har laget i oppgave 2, der vi har karakterer til masse studenter, og vi skal bare telle gjennom alle. Vi gir blaffen i hva som student er, hva som år det er, og så videre. Vi vil bare ha en antall A, antall B, C, D, E, F. Og skal vi regne prosentene av de. Så vi er kun interessert i karakteren. Vi ignorerer kurskode og studentnummer og så videre. Det er klart at vi senere så kan det hende vi utvider programmet, og så ser vi at vi kan se på karakterer fra år til år, for eksempel, for å se om karakteren blir bedre eller dårligere. Så skal vi legge det her ut som tekstfelt i skjemaet. Så det er ingenting her som vi ikke har gjort før. Alt er standard. Du kommer til å tenke seg en sånn statistikk, hensikten med det her, kanskje sammenligne karakterer over tid, for å se om karakteren blir bedre eller dårligere. Hvis en gjør det, så blir en ofte skuffet, for det vil finne ut at uansett hva slags år en ser på, så vil snittet ligge omkring C. Og snittet skal ligge omkring C. Det er noen som tror at karakterer er absolutte, akkurat som temperaturer. Sånn at vi kan regne gjennomsnittstemperaturen for år til år, og så kan vi finne ut at det blir varmere, sånn vi gjorde sist. Men karakterer er satt relativt til den studentmassen du har til enhver tid. Hvis alle studentene er gode, altså nå snakker vi lavere grad, så vil likevel snittet være C i forhold til om alle studentene er ganske dårlige. For vi forsøker å jevne ut, sånn, så C blir midt i laget. Men det er ikke vår jobb. Vår jobb er bare å lage statistikken, det er andre som skal tolke den. Ok, vi må tenke på hva vi skal løse denne oppgaven her. Vi har en oppgave 1 til innlesing fra tabell, og det sier jeg OK på, for det har vi gjort mange ganger. Vi skal deklarere en string, vi skal opprette en SQL statement, vi skal lage et nytt datasett, og så skal vi si do while not end of file, og så skal vi gå gjennom og telle opp. Det er helt greit. Så spørsmålet, hva skal vi telle opp denne gangen her? Og da har vi antall A, antall B, antall C, D, E og F. Så vi skal telle opp de forskjellige karakterene i disse variablene her. Da må vi selvfølgelig huske å nullstille som vi alltid har gjort, men det er greit. Dette kan vi også. Vi må finne ut hvilken karakter har vi. Så hvis karakteret A, så skal vi telle opp antall A. Hvis karakteret B, skal vi telle opp antall B, og så videre. Og hvis på engelsk heter if karakter lik A, den antall A lik antall A pluss 1. Så det her er ikke noe hokus pokus. Det her er grei skrue. Vi har gjort det før. Det eneste nye er at vi har 6 forskjellige tellevariabler, der vi før stod satt og holdt på med 1 eller 2. Her kan vi innføre den else if karakter lik B, den antall B lik antall B pluss 1. Og så kan vi ta en ny else. Så ideen er, hvis den er sann, teller vi opp den. Hvis den er false, hvis karakteren er forskjellig fra A, så ser vi på den. Er den false, ser vi på den, og så videre nedover. Så det her skulle fungere. Og så må vi til slutt legge verdiene inn i tekstbokser i skjemaet. Vi har selvfølgelig et valg her.
vi kan bruke disse tekstboksvariablene direkte i programmet, så jeg kunne si at ant a er en tekstboks. Så hva vi gjør der, det er en smaksak. Jeg pleier kanskje ofte å ha egne tellevariabler, og så heller dytter det inn til slutt i disse verdiene. Så egentlig er det ingenting nytt i denne oppgaven her. Den ligner på de andre. Det er bare at vi må ha en viss forståelse for hva vi gjør. Da har jeg laget den her. Vi create. Vi må ha en table design. Altså, dere har laget karakterer før, men jeg lager en liten tabell her som inneholder karakter, datatype, tekst. Og så legger vi inn noen karakterer. Det er noen studenter som har fått disse karakterene da, forhåpentligvis. Jeg har noen F her også. Greit, da har vi noen karakterer. Så skal vi lage skjemaet vårt. Nå må vi ha en knapp for å lese. Les data. Properties. Kom-les-data, vel jeg kaller den. Og så skal vi ha bokser for karakterene, resultatene. Antall som har fått A. Ja, vi skal gjøre det litt smartere her. Vi skal bare skrive A der. Kanskje kolon, ikke semikolon. Bare pynter jeg på det her. A. Sånn. Og så skal jeg ha en tekst som står antall her. Og så skal jeg ha en tekst der det står prosent her. Så det blir antall A. Så tar vi den der. Og den heter prosent pro A, sier jeg. Så tar jeg kopi av det her. B, C, D, E, F. B. C. Det. Altså, det her er en måte å lage resultatet på. Vi skal senere se om vi skal lage resultatet i tabeller, men nå gjør vi det på en måte her. Og den heter antall A, den her skal hete antall B. Antall B, ups. Sånn. Den her så kopierte den C, D, E, og F. Og den heter, ja, ikke noe fint, men vi skriver prosent, det er litt bedre. Da vi kopier den. Prosent A, prosent B. Så du ser med kopieringen så går det ganske raskt. Da har vi alle hele grensesnittet.
Så må vi lage denne her, les data, event, klikk, selvfølgelig. Og jeg skal lese fra en tabell, så jeg lager en sånn string SQL, string, det har en tekstvariabel, der skal jeg legge inn SQL statementet mitt, og så har jeg et standard set, S record set. Jeg skal lese, hente, karakter from karakterer. Ingen utvalg, skal hele skiten. Kan jeg bare sjekke på om jeg kalte det her rett da. Karakterer, ja, helt kalte det. Ja, regner med at det er i orden. Jeg har bare lagt inn en string, så må jeg bygge opp dette her standardsettet mitt. Så her gjør jeg det vi har alltid gjort. Og så har jeg vid standardsett. Og så sier jeg do while not end of file. Og så har jeg helt på slutten her, move next. Og så har jeg en loop, og så lukker jeg datasettet, for nå er jeg ferdig tellet opp, slutter vid. Så det er strukturen vår, det har vi gjort mange ganger før. Det vi skal gjøre nå er tellet opp. Så if karakter lik a, den ant a lik else if. Jeg kunne hatt en ny if-setning her, for karakter kan bare være A, B eller C, men det er kanskje litt penere å gjøre det sånn. Maser han, vet du. A, B, C, D. Jeg skriver mye feil da. Fikser vi den her. Vi skal ha til lik B. Da skal antall B telles opp med en. Else if karakter lik C. Det. Og til slutt A, B, C, D, E. E. Og til slutt F. Ja, så kan vi nullstille de her. Så når jeg programmerer, så er det en del lik etter her, da, så jeg kopierer som 1, 2, 3, 4, 6. Heldigvis er det bare 6 karakterer, ellers ville vi skrevet oss ihjel. Sånn, og så må vi deklarere det her. Så det blir litt mye skriving når det er. Da burde vi ha det klart. Ja. Vi går ut fra her at karakter er A, B, C, D, E, F. At det ikke er noe annet. Det vi kunne gjort da,
Vi kunne sagt her else ingenting. Sånn, hvis det skulle stå noe annet i karakterfeltet, så bare ignorerer vi det. Men egentlig i praksis er det akkurat det samme som gjør sånn. Hvis det er A, B, C, D eller F, så teller vi opp, ellers ignorerer vi. Og så skal vi legge det her inn i skjemaet vårt, helt til slutt. Da tror vi kalte det antall A lik ant A. Så antall er den variabel vi deklarerte i skjemaet. Så må vi endre her B, B, C, C, D. Og skal vi regne prosent? Ja, da kan vi si at total tot ant er lik ant A pluss ant B pluss ant C pluss ant D pluss ant E pluss ant F. Så vi deklarerer den tot anten. Altså, jeg kalte det her integer nå. Da har vi opp til 16 000 karakterer. Det kan man holde. Men det er mulig vi skulle deklinere til så lang. Bare for å være helt sikker. Og da må vi regne prosent A. Det er da lik antall A. Det er på totant ganger 100. Hvorfor gjør jeg det her? Jo, her bruker jeg total antall under en brøkstrek. Hvis total antall mot formodning da skulle være 0, så får jeg division by 0 her, altså en feilmelding fra systemet. For divisjon med 0 er ikke tillatt. I stedet for så sier jeg her en feilmelding exit sub. Så jeg regner bare prosenter i det tilfellet at totalantall er forskjellig fra 0. Og så skal vi regne det samme på B-en. Og C-en og D-en. Det blir litt kode, ser dere nedover her, for det er dette her med at vi har disse 6 karakterene. Og heldigvis er det bare 6. Vi ser at vi fort blir flere linjer per karakter. Da skal vi debugge. Selvfølgelig rett. Skal vi kjøre det? Ja, vi kan nå save da. To A, en B, fire C, 1D, 2E og 3F. Og prosentene ser noe rimelig tilforlatelig ut. 22, 52, 60, ja, 75, 100. Hvis vi ser på koden vår, så er det her i prinsippet det samme vi gjorde før. Den lille endringen er at nå skal vi telle opp forskjellige karakterer. Og her sjekker vi. Hvis
innlest karakteren A, så gjør vi det. Hvis det er B, så gjør vi det. Hvis det er C, så gjør vi det, og så videre. Da tar vi neste karakter. Når vi er ferdig, så har vi fått et antall i hver av disse. Er det noen spørsmål til det her? Så dette er standard programmering, innlesing fra tabell og opptelling. Det gjorde vi i øving 1, og vi har gjort det i alle øvinger frem til nå. Det er ikke noe hokus pokus med det her. Så det her må dere klare selv når dere får oppgaven til eksamen, og tilpasse den aktuelle oppgaven til dette mønstret her som dere egentlig blir terpet på nå. Data hentes fra en tabell, så sjekker vi hvilken type data vi har, så teller vi opp ut fra det. Men, nå saver jeg denne her, jeg. Ta en kopi. Skal vi effektivisere? Ja, men jeg har ikke sagt jeg skal bruke N. Toskete. Ja. Nå skal vi gjøre noe smart. I stedet for å deklarere 6 variabler bortover her, skal vi deklarere 6 i en enkel setning. Vi var så vidt borte i det her før helgen. Her har jeg deklarert 6 variabler. For å referere til den første, så sier du ant 1. For å referere til den sjette, så sier du ant 6. Da kan vi forenkle det her. Vi kan si for i lik, ja. Trenger ikke vi de lenger. Vi sier for i lik 1 til 6, sett antall, først i lik 1, ant 1 lik 0, neste gang i lik 2, ant 2 lik 0, og så videre. Vi har gjort det samme. Og så her, ja, jeg har veldig lyst til å ta vekk alt det røske her, og jeg synes det er for mye kode. Og som sagt, greit nok når vi har 6 karakterer, men hva hvis det var 214 varetyper vi holdt på å telle på? Skulle vi ha 214 setninger nedover her? Nei. Så vi må finne bedre måte å gjøre det på. Hva er det? Jo, da skulle vi gjøre noe veldig smart. Hadde karakterene vært 1, 2, 3, 4, 5, 6, da hadde det vært skitenkelt, for da hadde jeg bare sagt her, ant, sånn, hvis karakteren var 1, så ville det tatt opp antall 1, altså AR, hvis karakteren var 2, så vi teller opp antall B-er. Men dessverre for meg, så er karakterene A, B, C, D, E, F. Når EU vedtok det her, så tenkte de ikke på at vi skulle lage et veldig enkelt, lite, greit program. Så det vi må gjøre nå, vi må konvertere karakter
fra bokstaver til tall. Jeg lager en variabel k, så sier jeg hva jeg vil. Jo, jeg vil at k skal være 1 hvis karakteren er a. Og så vil jeg at k-en skal være 2 hvis karakteren er b. Og da kan jeg telle opp på den måten her. Very easy. Da, problemet mitt er altså sagt, jeg får ikke inn 1, 2, 3, jeg får inn A, B, C. Men da er noe som heter ASC, ASCII. Hva gjør den? Jo, det er en standardfunksjon i VBA. Den gir oss tallkoden på bokstaven A. ASC står for en sånn ASCII-tabell. Det er sånn American Standard Committee, et eller annet. Som da har standard tallkoder for alle bokstavene. Så nå er K lik koden til en stor A. Jeg tror den er 65. Men jeg vil ikke ha 65, jeg vil ha 1. Så hva gjør jeg? Jo, jeg trekker fra ASCII til en A. Ha! Da har jeg kommet langt på vei. Hvis karakter er lik A, da blir det uttrykket her 0. ASCII til A er 65, minus ASCII til A som er 65, 0. Men jeg ville ikke ha 0 når det var A, jeg ville ha 1. Så jeg skriver pluss 1. Ok. Hvis karakter er lik A, da får vi 0, 65 minus 65 pluss 1 lik 1. Hvis karakter er B, da blir den 66 minus 65, 1 der og 1 der, det blir 2. Og da er vi på rett vei. Så da blir det hele greien der lurt ned til akkurat det der. Så det er herket her nede da. Det her er veldig smart for å fikse. Og i lik 1 til 6. Nå skal jeg forsøke på noe som jeg håper jeg klarer. Skal vi se. Var det sånn da? Det blir litt... Kan du lage en liste over navnet? Ja, altså du kan lage en formel som sier at ta det variabelnavn der, men det blir litt komplisert. Jeg tror ikke vi gjør det på den måten. Altså, jeg gjør det av og til. Du kan manipulere, altså det er veldig fint i Access. Så her må vi bare egentlig si at denne her er ant 1. Det er en smart måte å gjøre det på, men det er litt sånn krøkkete, så vi skal ikke gjøre det nå. Så det er klart at hvis det var 220 varekoder, så kunne ikke vi bruke denne måten på å legge ut resultatet på. Vi kunne gjort en listboks eller et eller annet sånt kunne vi gjort. Så må vi bregne total, og da gjør vi på samme måte som det, for i lik 1 til 6. Setter tot an til lik 0. Tot an lik tot an pluss ant av i. Så her er ikke så mye å spare på det vi har gjort, altså.
feil knapp. Nei. En gang til, samme tabben. Sånn. Det vi har gjort nå er at vi har gått over fra enkeltvariabler til et, det vi kaller et array eller en matrise. Med parentesene så sier jeg vil ha 6 variabler. Den første skal hette annet parentes 1, den siste annet parentes 6. Nullstillingen blir veldig grei her. Vi går gjennom loopen 6 ganger, stiller alle våre variabler til null. Her omregner vi karakteren fra bokstav til tall, 1, 2, 3, 4, 5, 6, teller opp riktig antall, og så er utskriften omtrent som det var i sted. De bøy ser grei ut, de saver. Hva skjedde det ingenting nå da, skal vi se... Vi ser, vi saver en gang til hele skiten. Har gjort noe feil i programmet. Mine program skal virke med en gang, skal ikke? Vi ser. Nei, vi må bare se hva som skjer vi. Hva er ikke deklarert? K. Nei, K er ikke deklarert. Nei, det er sant. Men hvorfor ikke vi feilmening på det da? Ja, fordi at... Heller ikke I. Det må stå option explicit her for at du skal få feilmelding når du debugger. Men det burde ikke ha noe å si for kjøring på programmet, men det kan hende. Vi forsøker nå da. Vent litt. Vent. Det her er sånn som Access 2010 finner på å gjøre, så jeg ikke forstår helt hvorfor han gjør det. Nei, det kompilerer det rett. Hvorfor vil jeg ikke kjøre da på pokka? Save det. Ja, det er noe som makrosikkerhet selvfølgelig. Et eller annet sånn tøv, skal vi se. Det har vært med på det her før. Plutselig setter han på noe sånn sikkerhet. Han finner... pokker den sikkerheten her nede. Ja, det er akkurat det. Altså problemet er at denne idiotiske versjonen av 2010, den finner på plutselig midt inne i et program å sette på noe sånne der makro-disable. Og selvfølgelig når du kjører Access, så er makro-disable, det er det samtidig som å si at du ikke kjører Access. Så hvorfor de helt tatt finner på, altså du kan ikke kjøre Access uten å kjøre makro, i og med at all kode er makro. Så det er komplett ulogisk. Men det virker i hvert fall. Skal vi se hva som skjer i programmet?
Ok, vi nullstiller. Så vi går gjennom denne her loopen her. Nå er i lik 1, ant 1 er satt til 0, ant 2 blir satt til 0, og så videre. Helt til vi i lik 6 går opp igjen der, og da er vi ferdig. Så leser vi en karakter. Første karakter vi leser en A. Ask A. Altså den er 65. Minus 65 pluss 1, så K lik 1. Antall av 1 telles opp med 1. Får vi en F? Jeg må ikke fortelle meg hva F vi kan ta. Hvis jeg bare sier K lik, bare for å se hva den er. Det er bare en tullesetning, altså. Da ser vi at en F har tallkode 70. Det stemmer hvis A er 65, B 66, C 67, D 68, E 69. Den er 70. Men den setningen trenger vi ikke, altså. Så da får vi 70 minus 65 er 5 pluss 1 er 6. K lik 6, antall K telles opp. Så her gjorde vi en smart ting. Vi konverterer bokstavkarakterer til tallkarakter, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og de er mer hensiktige å bruke som en indeks til et array. Kan vi bruke direkte. Så det vi har gjort nå da, vi har talt opp karakterer, og så har vi innført begrepet array, eller matrise. Og så ser vi at når vi da kan indeksere variabler, så får vi en fleksibilitet vi ikke hadde før. Sånn. Jeg får sikkert feil, men jeg skal bare forsøke. Ja. Ikke det da. Ja, det gikk. Yes. Ok, da lærte jeg noe nytt her. Hvis vi skal effektivisere det her da, så kan jeg i stedet for skalle prosent A, så kan jeg si at ta det antall her oppe først da. Jeg søker å være veldig smart. Her har jeg 6 setninger nedover. Igjen, gå an når vi har 6 karakterer, men hadde vi 220 varekoder, så har vi et problem. Hvordan skal vi få til det her? Vel, vi lager en loop. Få i lik 1 til 6. Og så kan vi gjøre det her. Mi antall og det jeg vil ha nå, hvis det var 1, så ville det vært 6. Skal vi se, vi må omgjøre omvendt. Skal vi se det her. Antall A vil det skal stå der når den er 1.
se, da skal vi ta sånn. Dette er litt kryptisk, altså, men jeg bare viser hva du kan gjøre hvis dere vil. Tror det går bra? Kan kjøre og se hva som skjer. Ja, synes det virker det da. Nå skal vi det samme her nede. Fortell deg hva jeg har gjort etterpå. Vi får noe, la noe tull der, men vi kan kjøre en gang til. Skal vi se. Her gjør vi det motsatte. CHR av 65, og når I lik 1, så blir den 65. ASCII ga oss tallverdien, CHR gir oss bokstaven. Bokstaven til kode 65, det er en A. Så her står det antall A er lik den første, ant 1. Det stemmer. Så blir det B neste gang, og så videre. Og samme her. Jeg ser at vi har fått litt mer kompleks program, men vi har fått et program som er uavhengig av hvor mange bokstaver vi har. Sier vi den. Hvorfor vil han ikke kjøre en gang til? Det er noe på noe idiotisk. Har jeg... Skal vi se. Jeg bare lurer på om det kjører på nytt igjen, jeg. Ok. Nullstiller. Seks ganger. Leser inn. Er det filer? Lukker filen. Første. Når I blir 1,65 bokstaven. Nå skal jeg bare se om jeg fikk. Og jeg har prosenten som er tull med. Yes. Antall 2 er i hvert fall rett. Riktig. Så legger jeg inn ABC. Det har lagt totalen 6 ganger. Ja. Der. Skal jeg stå antall I. Antall, se hva, A, B, C. Vi skal ikke stå antall, vi skal stå prosent, for det er det du mente. Yes. 6 ganger. Ha. Da får vi til virke. Ok. Vi har gjort noen smarte ting her da. Kanskje litt mye på en gang. Men... Dere ser at dette gjør akkurat det samme som den første versjonen. Så dere får studere de her etterpå og se hva som skjer. Poenget er, her deklarerer jeg 6 bokstavkarakterer. 6 variabler
6 integra. Den første heter ant 1, det andre heter ant 2, inntil ant 6. Her går gjennom og nullstiller de 6. Det er en setning. Før hadde vi 6 setninger her. Nå har vi en setning der, i tillegg får vi litt med loop. Men hvis det var 220 varekoder, da ville det stå 220 der. Programmet ville vært fleksibelt med hensyn på det. Så leser vi en karakter. Det er en bokstavkarakter. A, B, C, D, E, F. Vi tar ASCII av den. Da får vi tallkoden. A er 65, B er 66, og så videre. Vi trekker fra 65. Jeg kunne skrevet 65 da, hvis jeg ville. For jeg vet jo at ASCII av en A er 65. Så hvis det var en A, 65 minus 65, det er 0 pluss 1 er 1. Så K lik 1 hvis det var en A, var akkurat det jeg ville ha. K lik 2 hvis det var en B, 3 hvis det var en C, 4 hvis det var D, 5 hvis det var E, og 6 hvis det var en F. Så teller jeg opp variabel, hvis nå det var en A da, antall 1 pluss 1, antall 1. Teller opp akkurat som i sted, men da hadde jeg en variabel sitt antall A. Nå vet jeg at A-ene er representert med indeks 1. Looper gjennom her, leser opp hele filen. Kommer ned hit. Så skal jeg putte de her ut i skjemaet mitt. Og da vet jeg at jeg har en variabel som heter antall i skjemaet. Antall A, antall B. Og da tillater Visual Basic å gjøre noe som veldig få andre programspråk tillater. I stedet for å skrive antall A, så kan jeg lage et uttrykk der resultatet blir antall A. Så hvis I er 1, 64 pluss 1 er 65, bokstaven til tallkode 65 er A, da står det antall A her. Men jeg må skrive mi foran når jeg skal gjøre sånne kryptiske ting. Men akkurat dette blir omgjort til antall A. Og det er antall av 1. Stemmer. Neste gang blir det antall B, eller antall 2, og så videre. Så gjør jeg det samme her med prosenten. Prosent og bokstav. Det var en liten sånn pynteting vi kan gjøre i det programmet her før vi skal gi oss med det. Og det er at det er 6 karakterer. I hvert fall i dag. Men det kunne hende at noen fant på å lage flere karakterer. Da har jeg laget en konstant i programmet mitt som heter antall karakterer, og siden en konstant, den har fått verdien 6, vil alltid ha verdien 6. Hva gjør jeg nå? Jo, alle steder det står 6 i programmet mitt, så legger jeg inn antall karakterer i stedet for. Og da har jeg fått et mer fleksibelt program. Hvis det en gang blir vedtatt at vi skal 8 karakterer, A, B, C, D, E, F, G, H, da går vi opp her, så skriver vi 8 her i stedet for 6, og så virker programmet vårt. Ja. Kan du på, det er en ting som jeg er litt usikker på, tell den antall A først, eller ta Nei. Ja, det er et godt spørsmål. Select karakter from karakterer. Jeg har ikke bedt om noen rekkefølge her. Nå leser han sånn som de ligger i tabellen. Først en A, så en F, så en B, og så videre. Men det er ikke noe problem, for her finner jeg ut om det er en A, eller B, eller C, eller D. Og hvis det er en A, så blir den K lik 1, da teller jeg opp antall K, antall 1. Hvis det var en F, da vil den være 6, da vil antall 6 være talt opp. Så det er ikke noe definert noen rekkefølge her, vi trenger ikke det egentlig. Vi bare ser hva slags karakter har vi, og så teller vi opp riktig antall variabler. Men den første versjonen jeg laget i dag tidlig, på en time siden, den var enklere. Da stod det antall A, sant? Hvis det er en A, da skal antall A telles opp. Hvis det er en B, skal antall B telles opp. Men det er det samme det her.
Men dette er et program som nå er uavhengig av hvor mange karakterer vi har. I praksis ikke helt, fordi at det forutsetter, hvis programmet skal virke, så må en karakter være en hel bokstav. Så vi kan ikke begynne med karakterer som stryk, eller veldig bra, eller nok så godt, og sånne ting. Vi må ha bokstavkarakterer. Men det virker på alle typer bokstavkarakterer, fra A til Å. Så veldig mye programmering har med å finne sånne strukturer. Men det dere har nå, to utgaver av det samme programmet. Det ene er veldig enkelt, men har dessverre den ulempen at det vil øke med, det blir 6 like setninger nedover hele veien. Dette her er helt uavhengig av hvor mange karakterer vi har. Kan du si? Hva er det å si? Vi har 6 karakterer. Vi vil sikkert beholde 6 karakterer. Men du har i hvert fall laget noe fleksibelt. Og hvis du senere skal gjøre noe tilsvarende for opptelling av varekoder, så kan du bruke den samme koden, for denne er fleksibel. Den konstanten er lurt. Egentlig så skal et program ikke inneholde et eneste tall. Jo da, vi får lov å skrive 0 og pluss 1 og sånne ting. Men hvorfor vil ikke jeg ha 6 som tall her? Jo, for 6 er noe som kan variere. Det er ikke alle ting. Altså, det er 7 dager i uken. Det er relativt fast. Så du skal få lov å, hvis du skal gå gjennom antall dager og si fra 1 til 7. Men stort sett så bør programmer ha navngitte konstanter. Ta momsprosenten. Sant? Når man endret momsprosenten en gang tidligere fra 15 til 25, så var det herk å skrive om alle programmene. Men momsprosenten burde jo ligge som en konstant. Hvis jeg lager program med moms i dag, så står det moms lik 25%. Det er selvfølgelig et problem at du har forskjellige moms for forskjellige typer varer. Det er et annet problem. Men det skal ikke være konstanter i programmet, fordi at da er programmet mer fleksibelt. Så nå hvis jeg vil endre her til 8, så skriver jeg bare 8 der, og så virker programmet. Jeg må da deklarere 2 variabler til for antall og prosent på de nye karakterene. Det må jeg gjøre. Skal vi ta pause til 17:30? Må vi finne på noe å gjøre i neste time. Hun har gjort ganske mye på en gang nå. Jeg kan si litt mer om array i neste time da. Ja, der ligger de, jeg legger linker til de ut på nett, slik at dere kan finne de etterpå.